Nå skal vi begynne med tallkonvertering. Det første vi skal se på, det er hvordan vi kan ta og gå fra desimalt til binært og tilbake igjen. Vi skal bruke programmeringsspråket Python for å gjøre det. Nå skal vi konvertere fra desimalt til binær og tilbake igjen ved hjelp av Python. Her ser du noe Python-kode, vi skal komme tilbake igjen til det. Så kan jo en spørre seg, hvorfor skal en lære det? Når det finnes kalkulatorer der ute som gjør det for oss. Her er for eksempel Windows-kalkulatoren. Jeg har puttet inn tallet 19 desimalt. Skal vi se, hvor puttet jeg inn det her? Der borte, 19 der, og da får jeg ut det binære tallet her. 1, 0, 0, 1, 1. 1 her er 16, 2 til det 18, og pluss 1 til det blir 19. Vel, det blir litt som når ungene spør hvorfor skal vi lære oss å regne når vi har kalkulator. Det handler om å lære å forstå. Og hvordan kan en gå da fra desimal til binær? Det finnes en prosedyre for det, den ser sånn ut. Du tar det desimaltallet, deler på 2 for en koeffisient og en rest. Resten tar du med deg ut. Den blir det minst signifikante bitet i det binære tallet, S0. Så tar du koeffisienten og deler på 2 for en ny koeffisient og en ny rest. Du ser her at dette kan vi gjøre til en rekursiv prosedyre. Det handler om å dele på 2, putte koeffisienten videre inn i neste rekursive ledd, og så skrive ut restene. Og så hvilket programmeringsspråk skal jeg velge? Jeg har vært borte i veldig mange siden jeg begynte i 1980. Dagens dille er Python. Og så er spørsmålet, hvilket programmeringsmiljø skal en bruke? Vel, etter å ha tenkt litt, så fant jeg Trinket ute på nettet, webbasert og veldig enkelt. Her finner du den. Sånn ser det ut når du åpner det. Dette er det du trenger av bibliotek, og så kan du fylle på med egen kode under her. Hvordan skal du lære deg et nytt språk? Det enkleste er å bare finne annenmanns kode, og så prøve å forstå. Og jeg trengte jo noe som var rekursivt, og derfor tok jeg og fant noe som hadde rekursivitet i seg, og her regner de ut fakultet av et tall, og her ønsker de regne ut fakultet av tallet 7, og her er selve funksjonen, og vi ser at det er en rekursiv funksjon, for han kaller seg selv igjen. Hvis vi går inn og ser her, så når n er lik 1, så slutter dette her. Da bare returnerer han tallet 1, eller så returnerer han n, og så ganger han med seg selv igjen n minus 1. Så denne sørger for at vi da får ganget 7 med 6, med 5, med 4, 3, og så 2 og ned til 1. Og så her nede får vi trykket ut resultatet, og vi ser at fakultet av 7, det er 5040. Så vil jeg da skrive egen kode som konverterer fra desimaltall til binært. Nå har jo jeg lært av andre, så jeg starter med å si tallet jeg ønsker, det er 19. Så lager jeg meg en funksjon, en rekursiv funksjon, fra desimalt til binært. Jeg tar inn tallet n. Så tar jeg og finner resten, som jeg da trykker ut bare for å sjekke at jeg har fått det riktig. Og så tar jeg og heltallsdividerer på 2. Og denne heltallsdivisjonen putter jeg inn i rekursjonen fra desimalt til binær. Og hvis B er lik 0, da stopper jeg, da er jeg kommet i bunnen, da bare returnerer jeg A. Så, når jeg har skrevet dette her og tror at dette kan fungere, så trykker jeg på run-knappen. Og det er jo det som er så fascinerende med denne ideen. Man har bare en knapp, og det er run. Du slipper å ta stilling til alt mulig. Trykker på den, og her kommer resultatet. Det her er det minst signifikante nederst. Øverst, og det mest signifikante er nederst. Og da ser vi at her er det 16, og her er det 2.
så det blir 18, og så pluss 1, så blir 19. Så dette stemmer jo. Så kan vi gå motsatt vei. Hva gjorde jeg da? Vel, jeg lagde meg en liste i Python, hvor jeg skrev det binære tallet, 1, 0, 0, 1, 1, fra det mest signifikante ned til det minst signifikante, og du ser her at det er 16 pluss 2 pluss 1, det er 19. Og så setter jeg num lik 0, og så finner jeg lengden på denne listen. Da bruker jeg Python sin lengdefunksjon på denne her. Da finner jeg lengden på listen, og den er jo 1, 2, 3, 4, 5. Og så har jeg en liten forløkke for I til lengden, sant? Altså på denne her listen, sant? Number binary digits, sant? Det er jo lengden på listen. Så denne range-funksjonen, den sørger for at denne her da løper fra 0 til lengden av listen. Og så gjorde jeg litt feil underveis, men det har jeg tatt vekk nå på slutten her, så da når du har sånn skiger foran her, så er det kommentarer, så jeg har kommentert det ut. Og så er det selve regnestykket. Da tar jeg tallet, og så tar jeg toerpotensen, sant, til antall binære tall, minus I, at rundt satt I er jo lik 0, så det blir det 2 i fjerde første gang med verdien av de binære tallet, pluss den gamle verdien. Og i første runde så er jo den lik 0, og så bygger dette seg opp etter hvert så du surrer rundt, og så ender du ut med 19. Her ser du runde 0, da har du en ener, lengden på denne listen er 5, den er jo konstant, og så får du ut 16, og så er det runde 1, så da er det 0 der, og da er det fremdeles 16, så er det 0, og så er det fremdeles 16, så får du en ener her, da får du 2 lagt til, så da får du 18, og så får du en ener her, så får du 1 lagt til, så får du 19. Så dette er jo riktig. Og ja vel, da har jeg altså lært å programmere med Python til første orden. Kunne jeg fått hjelp av en venn? Vel, nå har vi jo fått sånn kunstig intelligens, og da kan jeg bare spørre, could you please give me Python code that converts from decimal number to binary number? Og da kommer han opp med dette her forslaget her, og da ser vi jo at selvfølgelig så har våre venner som har utviklet Python, de har allerede laget en funksjon som gjør det som vi har nå også laget. Så mer var ikke å vente. Men det var interessant å gjøre dette her. Vi har lært oss litt om rekursjon, vi har lært oss litt Python, og vi har lært oss litt om å konvertere tall. Så det var det jeg hadde tenkt oss å si i denne første Python-leksjonen, hvor vi har drevet med tallbehandling.